Jeg vil takke komiteen for et godt samarbeid. Og vi er enige om at norsk landbruk i mange år har vært en bærebjelke i samfunnet, og at denne rollen vil bare bli enda viktigere i årene som kommer. Stadig mer uforutsigbare klimaforhold og globale handelsutfordringer, ja, så er det desto viktigere å ha et sterkt innenlands landbruk som kan tilpasse seg og opprettholde produksjonen uavhengig av ytre påvirkninger. For Høyre så er det viktig å understreke at bøndene, som kanskje er de fremste representantene for norsk landbruk, er nøkkelen til å opprettholde denne beredskapen og selvforsyningen. Men dersom Norge skal klare å møte de store utfordringene i landbruket og norsk matproduksjon står overfor, så er det viktig å ikke låse norsk landbruk til eksisterende mønster som hindrer det å finne en god balanse mellom nødvendige reguleringer og fleksibilitet for innovasjon og vekst. Det handler om å forandre for å bevare, derfor er det viktig for Høyre å sørge for en dynamisk og konkurransedyktig landbruksøkonomi, og det er avgjørende for å sikre den langsiktige økonomiske veksten, innovasjon og velferden. Markedet og verdikjedene for jordbruksvarer i stor grad andre skiller dem fra en del andre varemarkeder. Det er derfor et behov for et balanseringssystem for dette markedet, akkurat som det er behov for et importvern. Samtidig bør målet om økt konkurransekraft understrekes i større grad, og markedsreguleringene bør i større grad ta sikte på å forbedre konkurransen i verdikjeden. Konkurranse parallelt med aktørenes innovasjonsevne utgjør en vesentlig katalysator for implementeringen av nye bærekraftige produksjonsmetoder, effektive markeder og utvikling av nye og forbedrede produkter gjennom hele verdikjeden. Høyre mener at konkurransen i industrileddet bør styrkes. Det krever en tydelig regulering av regulatorens forsyningsplikt med en uavhengig regulator, for eksempel etter modell av telemarkedet. Kompetansen kan legges til Landbruksdirektoratet, og det foreslår Høyre i denne saken. Høyre foreslår også sammen med Venstre at regjeringen grundig gjennomgår og evaluerer eksisterende reguleringer knyttet til markedsregulatorene for å sikre at ikke konkurransen begrenses unødvendig, eller at det hindrer nye aktører i å komme inn på markedet. De senere årene så har vi sett utfordringer med markedsregulering av egg. Denne markedsreguleringen hemmer den frie konkurransen og aktørenes muligheter for å etablere seg og vokse i markedet. Eggsektoren har samtidig en rekke likheter med fjørfesektoren, som ikke har vært under markedsregulering siden 2007, og derfor så foreslår vi også å avvikle markedsreguleringen på egg. Og med det tar jeg opp Høyre sine forslag.